Jeg vil bare minne på, for nå har det egentlig vært noen på rad som har gått over taletida, bare knip inn der hvis dere kan, fordi vi har 3 minutter per inntegnetaler. Neste Arne Ivar Mikalsen fra Nordland Venstre, og Kristin Schult fra Unge Venstre kan gjøre seg klar. Vær så god, Arne Ivar. Takk. Landsmøte. Dere godt kjent med at forslaget om en hardere beskatning på oppdrett, inkludert grunnrente. Det et historisk hardt skattegrep på historisk kort varsel. Det uvanlig at en regjering kommer med så store nye skatter i et enkeltbudsjett uten at det har vært reelle prosesser i forkant. Og gjennom skiftende regjeringer har forutsigbarhet i skattepolitikk vært tillagt stor vekt i Norge. Og forutsigbarhet er veldig viktig for næringslivet som skal gjøre langsiktige investeringer. Og det foreslåtte skatteopplegget for 2023 bryter radikalt med en sånn tradisjon forutsigbarhet. Det kan være prinsipielle argumenter for å innføre grunnrente på avbruk. Men å plutselig innføre det som et konjunkturtiltak etter at det var tverrpolitisk enighet om å ikke innføre det nok så nylig, er feil. Samtidig økes formuesskatten og utbytteskatten. Enkelte omtaler konsekvent oppdrettere for baroner. Jeg antar at betegnelsen ikke er positivt ment. Det virker som at en del helt så at næringen aldri hadde oppstått, men det har den, og den har blitt lønnsom. Så lønnsomt at vi endelig har fått kapitalsterke miljøer langs kysten med vilje og evne til å investere lokalt. Det har regjeringen oppdaget og drar inn pengene, investeringskapital. For staten vet best, staten gjennom Senterpartiet og Arbeiderpartiet inndrar kapitalen vi i nord ikke har hatt før, med rungende applaus fra SV og Rødt. I forrige regjerings nordområdesatsing var det opprettelsen av et nordnorsk investeringsfond foreslått for å få investeringer i landsdelen, for vi har hatt et kapitalproblem. Staten skulle bidra under forutsetning at den ble matchet med privat kapital. Dette har nå stoppet opp. Fondets styreleder sier risikoen er for høy, dermed ryk fondskapital. Great job. Dette bekymrer Nordland Venstre. Så hjemme i Hassel er vi 8200 mennesker. Jeg har tenkt en del på hvordan det hadde sett ut om Nordlaks ikke hadde etablert seg der i 1989. Jeg har tenkt på de 600 som aldri ville blitt ansatt, men jeg tenker også på alle de bedriftene som lever av dem, som over året hadde store og små oppdrag. Oppdrag de ikke ville fått om det ikke var for en investeringsvillig lokalpatriot. Bedriften har nå stoppet ny fabrikk og hovedkontor på Stokmarknes. De stoppet også store investeringer i settefiskanlegg i 3 andre kommuner. Og det er et poeng i seg selv at fisken overhovedet ikke er hele sitt liv i sjøen. Tilsammen utgjør dette 5 milliarder kroner for denne bedriften og ville skapt et 100-talls nye arbeidsplasser og store ringvirkninger i regionen. Og vi ser det samme med en rekke andre aktører. Så var det en som reiste rundt og snakket om å ta hele landet i bruk med en sånn hoja om sentralisering. Jeg husker han. Halvt minutt. Dette må Venstre jobbe for å få justert via Stortinget. Næringen har ikke sagt at de ikke skal betale skatt. De betaler skatt, og de har sagt at de kan betale mer skatt. Det er innretninger som ikke henger sammen, og den må vi bidra til å få justert, ellers blir det krise. Takk. Takk skal du ha.